Ja, da vil jeg få lov å si det. Jeg ønsker deg hjertelig velkommen ombord i Bastu 6. Navnet mitt er Svein Erik Vaskås, en av kapteinene ombord på båten her. Jeg har vært i Bastu Fosen som ansatt siden 98, og stortrives med å være her. Vi er nå ombord i en av nye feriene våre. Bastu 6 er bygd på Semre Shipyard i Tyrkia, nedi, litt utenfor Istanbul. Den er 143 meter lang, 21 meter bred, kan ta 200 personbiler eller 24 vogntog. Så det er en stor ferie, og det som er kanskje spesielt med disse nye feriene, det er at de er veldig miljøvennlige. I dag så er jo noe av det vi ønsker å bidra til, det er reduksjon av NOx, som er en gass som i og for seg ikke er så bra for naturen. Da. Og med disse feriene så regner vi med en reduksjon av NOx på ca. 80% i forhold til feriene som har eksistert. Vi har også en besparelse i drivstoff på mellom 25% og 30%, så veldig fine ferger for miljøet. I tillegg så er det jo flotte ferger for passasjerer, det er flotte ferger for mannskap, og det er noe som de passasjerene, de som tar en tur ombord, nok kanskje legger merke til i første omgang.